Kjære alle sammen, da ble det nesten helt stilt også. Da klokken 8. God morgen og velkommen til Civita-frokost her på Brød og Sirkus. Hyggelig å se at så mange har stått opp så tidlig for å bli med oss på dagens møte om Ukraina. Hjertelig velkommen til de som følger oss online også. Mitt navn Erik Løkke. Jeg jobber til daglig Civita og skal være møteleder. Jeg skal straks presentere møte og innlederne, men siden dette frokostmøtet også skal sendes i opptak i P2 i morgen, i programmet Debatt i P2, så skal jeg ta noen praktiske opplysninger før vi starter. Og på grunn av begrenset tid så kommer vi ikke til å åpne opp for spørsmål fra salen, men det er mulig å delta med kommentarer og spørsmål via sosiale medier. Og dersom det er relevant innspill, så skal jeg prøve å inkludere dem i løpet av møtet. Og så skal vi også få lyden på plass til vi starter. Men husk å skru av lyden på mobilen, så vi ikke får noen unødvendige avbrytelser. Vi er ferdig klokken 9, så vær vennlig å bli sittende til det, hvis det ikke er absolutt nødvendig å gå før den tid. Jeg vil også gjøre oppmerksom på at det er en solidaritetsmarkering, en tverrpolitisk markering i morgen for Ukraina på Eidsvollsplass klokken 17, som også Civita er en støttespiller til. Ok, det var de praktiske opplysningene. Nå tenker jeg at vi skal starte, så skal jeg få kontroll på tiden, slik at vi holder oss til tidsrammen. Det betyr også at jeg skal gjenta den noe korte innledningen for P2s lyttere. God morgen og velkommen til Civita Frokost her på Brød og Sirkus i Oslo sentrum. Ett år etter Putins invasjon av Ukraina. Mitt navn Erik Løkke. Jeg jobber til daglig i Civita og skal være møteleder. La meg også benytte anledningen til å ønske lyttere av P2 velkommen, siden møtet sendes i opptak i programmet Debatt i P2. Tema for dagens frokostmøte, det er krigen i Ukraina. Hva var bakgrunnen for Putins angrep 24. februar 2022? Og hvordan skal vi oppsummere krigen ett år senere? Vil kamphandlingene fortsette i mange år fremover? Og hvordan kan Vesten bidra til et fritt Ukraina? Det er noen av de mange spørsmålene vi stiller her i dag. Så vanlig så har vi et utmerket panel. Anniken Huitfeldt, utenriksminister. Karen Anna Eggen, forsker ved Institutt for forsvarsstudier. Og Sverre Diesen, tidligere forsvarssjef, og nå forsker ved FFI. Og la meg starte med deg, utenriksminister. Ja, det er ett år med krig. Hvordan vil du oppsummere det siste året? 23. februar i fjor så satt jeg Kirkenes på Kirkeneskonferansen. Og da var det meningen at jeg skulle sove over til den 24., men vi hadde jo ganske mye informasjon på det tidspunkt. Og det var jo mange ulike meninger om det kom til å bli krig, og en del argumenterte jo mot det, og sa at dette er jo totalt irrasjonelt av Putin å gå til krig. Og det var det jo. Så mitt første punkt er jo at dette var en stor strategisk feilvurdering. Og det har jo vist seg også, alle de planene at Kyiv skulle inntas med femtekolonister, at de skulle gå inn fra belarussisk territorium, alle disse planene som falt sammen. Og det viste seg at ukrainerne hadde mye, mye større motstandskraft enn det Putin regnet med. Det andre jeg vil oppsummere med er de enorme menneskelige lidelsene. Med krigsforbrytelser, voldtekt på små barn, bakbundne sivile og nå helt systematiske angrep på infrastruktur. Jeg var i Kiev i mai, da var det veldig sånn stille der. Så var jeg der igjen i slutten av november, og da var det mye mer farlig, for det var jo veldig ofte bombeangrep mot elektrisitetsanlegg, men byen var i fullt liv. Så det har vært en enorm motstandskraft da, på tross av de forferdelige menneskelige lidelsene. Det tredje er jo at dette har jo radikalt endret den sikkerhetspolitiske diskusjonen i Europa. Hadde jeg sittet her for 3 år siden, så hadde jeg sittet her, og så hadde jeg sagt at før i tiden så var krig mellom land, nå er det internt i land. Dette er en gammeldags form for krig, en invasjonskrig mot et naboland som er brudd på FN-pakten, og som gjør at veldig mange land i verden har reagert. Og så er det annen type våpen. Det er at energi brukes som pressmiddel, og at det er en gammeldags invasjonskrig. Jeg tror også hvis vi hadde sittet her for 2 år siden, så hadde vi sagt at hvis det blir krig, så starter det med et cyberangrep. Det har skjedd ikke. Det er en helt gammeldags form for krigføring, hvor Russland har blitt slått enormt tilbake. Og vi har altså svart med et enormt europeisk samhold. Demokratiene har vist seg sterke. Så har det vært veldig store konsekvenser av denne krigen, også for europeiske land. Energiprisene har økt
enormt, og det har også ført til at matvareprisene i verden, og vi får jo nå for første gang enorm økning i fattigdom og mer sult i verden. Så det siste punktet er at vi har en farlig nabo. Thorvald Stoltenberg hadde jo min jobb for 30 år siden, og da forsøkte jo han å bygge Russland inn på samme måte som vi bygde vennskap mellom Tyskland og Frankrike etter 2. verdenskrig. Det lykkes vi ikke med, og det må vi som nordmenn leve med. Mm. Karen Anneggen, hvordan vil du oppsummere krigen så langt? Jeg vil si, meg enig i det utenriksministeren nettopp har, de liksom lange linjene utenriksministeren har tegnet opp, og jeg var i London den dagen invasjonen fikk masse... Jeg våkna av at telefonen begynte å ringe klokka 5 på morgenen. Og da med masse adrenalin tenkte jeg, nå har det skjedd. Og det var før jeg så på telefonen. Men jeg tenker at den raske tredagerskrigen som president Putin tenkte han skulle iverksette og få avsluttet kjapt, den har nå utviklet seg i løpet av det siste året til en langvarig, brutal og ekstremt blodig utmattelseskrig. Og jeg tenker at det er en veldig viktig lærdom for oss, kanskje særlig da, i Europa, i vestlige Europa, i Vesten, ikke bare Vestlige Europa, men Europa generelt, det er jo den realitetsorienteringen knyttet til hvilken type aktør Russland er. Og det var utenriksministeren innom også. Det brutale overfallet, kidnappingene, voldtektene. Du har ødelagt kulturminner for evig tid. Millioner folk på flykt, bombing av sivile mål, bare for å nevne nå, ikke minst den økonomiske situasjonen som Russland har satt Ukraina i. Det vil ta generasjoner å bygge opp landet igjen. Og alt det her for å reise da, ikke sant, det historiske Storrussland. Bygge på ideer som er ikke forenlige med de tankene og verdiene vi har vokst opp med. Ukraina og krigen i Ukraina har endret Europa. Det er en ny sikkerhetspolitisk verden vi har våknet opp til. Og jeg er ikke sikker på om vi har helt skjønt hvor alvorlig det her er, og at det kan også bli mye verre før det eventuelt blir bedre. Ukraina kjemper for absolutt sin egen overlevelse, men de kjemper også for Europa. Og det å ikke hjelpe på en måte Ukraina nå, vil kunne få mye større og verre konsekvenser fremover. Så det tror jeg også er en sånn viktig lærdom. Men vi står fremdeles i dag ved den erkjennelsen at det er fremdeles en fullskala krig på europeisk jord. Mm. Sverre Diesen, hvordan vil du oppsummere det siste året? Det som kanskje har overrasket meg og andre militære observatører mest, det er jo det faktum at russerne har underprestert voldsomt på noen nær alle plan. De har altså en strategi som går ut på å terrorisere sivilbefolkningen og ødelegge sivil infrastruktur. Den har altså samlet ukrainerne i stedet for å splitte dem. Den har ødelagt Russlands omdømme for meget lang tid. Og den har gjort det både enklere og mer nødvendig for Vesten å stå samlet og gjøre akkurat det som altså er stikk i strid med russernes interesser, nemlig å væpne og støtte Ukraina. Så russerne har altså valgt en strategi som er kontraproduktiv ut fra noen er et hvert hensyn. Og når det så gjelder det som det rent taktiske operative på bakken, så har de også demonstrert en fullstendig manglende evne til å gjøre det de er organisert og utrustet for, og som ifølge deres egne doktriner er det de ønsker å gjøre, nemlig, skal vi si, litt sofistikerte eller avanserte bakkeoperasjoner med tett samvirke mellom alle troppearter, artilleri, infanteri, stridsvogner, støttet av fly- og luftstyrker. Ikke noe av det har de fått til. Det de driver med er gammeldags, nær sagt, og primitive masseangrep, voldsom innsats av artilleri og innsats av egne soldater uten hensyn til tap. Så det er en blanding av brutalitet og inkompetanse som nok har forbauset mange. Så er det, for å plukke opp et poeng som både utenriksministeren og Karen Anna var innom, betyr dette at liksom gammeldagse kriger er tilbake? Det tror jo ikke jeg. Fordi det er jo helt riktig, som det også ble sagt,
hadde Putin visst for et år siden i dag hvor han ville være om et år, så hadde han jo ikke satt i gang dette. Med andre ord, det ikke slik at denne type krig fortsatt fremstår som et rasjonelt instrument for politikken. Nettopp fordi Putin hadde ikke regnet med at det skulle bli noen krig. Han hadde regnet med at dette skulle være over på 2-3 dager, og det klart, da det rasjonelt. Da kan man godt si at denne type bruk av militærmakt rasjonelt. For da det et slags rimelig forhold mellom den politiske gevinsten og kostnadene. Men det denne krigen altså beviser, det ikke i og for seg at eksistensielle kriger tilbake. Det beviser bare noe vi i og for seg vet, nemlig at det menneskelig å vurdere feil. Mm. Utenriksminister, hvor overrasket var du over invasjonen som kom for et år siden? Man kan jo også på mange måter si at invasjonen kom jo i 2014 i Krim. Altså, krigen her har vært lenger et år, men den massive invasjonen som kom for et år siden, ble du overrasket? Nei, ikke da. Jeg tok jo over som leder av utenriks- og forsvarskomiteen i 2013 og så jo endringen i Russland over tid. Og når man arbeider med disse spørsmålene, det vet jo både Eggen og Disen, at da tenker man jo verste-scenarier hele tiden. Så fikk jo jeg informasjon ganske tidlig i min periode om at dette kunne være forestående. Og det var informasjon som jeg hadde med meg da jeg møtte min første kollega etter noen dager på jobb. Det var Lavrov. Så vi så jo da den styrkeoppbyggingen, og så var vi usikre på om dette var et pressmiddel, at han ville skape et momentum for å skape seg en forhandlingssituasjon. Men da vi så disse kravene som ble lansert da før jul, om at han skulle ha en garanti fra Vesten om at det ikke skulle være noen NATO-utvidelse, og at man skulle fjerne allierte styrker fra blant annet Baltikum og tidligere sovjetrepublikker, da vurderte vi vel at sjansen for en eller annen form for militær invasjon, den var over 50%. For det var krav, det var umulig å imøtekomme. Og den siste tiden så var det vi diskuterte de siste dagene, blir det et angrep mot de østlige delene, eller blir det en fullskala invasjon? Og det var der egentlig diskusjonen da gikk den siste tida, for da kjente vi det som var intensjonene. Mm. Et oppfølgingsspørsmål der. Var det noe Vesten, da, særlig de store landene, men også Norge, kunne gjort det siste året for å hindre dette? Jeg mener at alt det som kunne bli gjort, ble gjort. Jeg husker da jeg møtte Kuleba, den ukrainske utenriksministeren, søndagen før krigen, så var jo han opptatt av å formidle at de gjør ikke noe nå som kan mistenkes for å svare på russiske provokasjoner, slik at det kan settes i gang en situasjon som gjør at Russland får et eller annet unnskyldning da, for å kunne angripe. Jeg mener de opptrådde usedvanlig ansvarlig, og slik var det også for andre land. Og jeg tror at det at krigen ble utsatt en stund forteller også noe om det forferdelige nederlaget som Putin da møtte. Fordi vi så jo på det at det å kunne utsette dette, det var et mål i seg selv, og kanskje kunne han skifte mening. Og det fratok han i hvert fall den militære styrken som han da var ute etter. Han var ute etter å slå til rask, som Dissen sier. Det ble jo totalt mislykket. Mm. Karen Anna Eggen, var det noe noen kunne ha gjort for å hindre dette? Så åpenbart Putin kunne jo unngått å ha gjort det, men noen fra Vesten, eller noen internt i Russland, eller noen som kunne endre slik det har gått? Sikkert. Det er jo lett å være etterpåklok, men faktisk i akkurat det her tilfellet her, og da Disen var jo litt inn på det med russisk rasjonalitet, og, men akkurat i det her tilfellet her, så tror jeg det er svært lite vi kunne ha gjort. Så klart, den her beslutningen, den lå jo til hos president Putin, og det verdensbildet som former hans han skal si da, dagligliv, hans måte å se på verden, og ikke minst hans syn på hvordan rettmessig plass Russland har i verden, og hva de har rett til å gjøre for å oppnå sine mål. Jeg tror det bare var et tidsspørsmål før vi fikk noe lignende. Om det var på en måte den 24. februar, eller om det ville vært senere i Ukraina, så tror vi uansett ville ha fått et eller annet form for angrep. Så nei, jeg tror de vestlige diplomatene, og altså, det var jo
nok av besök till Kreml, det var nok av förhandlingar och försök på att imötekom Ryssland på inte på de ultimatumen de gav, men inte sant, kanske vi kan snacka om nedrustning. Allt det här blev avfärd och det var tydligt ingen intresse från russisk sida på att finna en diplomatisk lösning. Och lite sån så Diesen snackar ju om att på en måte Putin ville gjort det samme. Hvis han visste hvor det sto nå ett år etter. Og jeg jagger ikke så sikker, for han så ganske så kokke ut for å bruke et godt norsk ord under talen sin i går, og jeg tror han lever veldig greit med at det nå går mot en langvarig krig, hvor vestlig våpenstøtte, eller vestlig støtte, ikke sant, den usikkerheten som han jo prøver å spå, jeg tror jo Vesten vil stå støtt ved Ukraina i lang tid fremover. Jeg ikke så sikker på om han synes at utfallet har blitt så tullet, men russisk rasjonalitet er annerledes enn våres. Sverdisen, det spørsmålet er jo hvor langt tilbake man skal gå for å forklare ting, og etterpå klokskap er jo alltid en god ting, men det er likevel fristen å spørre deg. Det var oppe spørsmålet om ukrainsk NATO-medlemskap for ca. 15 år siden. Skulle man begynt å gi massive mengder våpen til Ukraina tidligere, ville dette endre noe i dette bildet, og nå i etterpå klokskapens lys burde man ha gjort det? Nei, altså, det der er jo et vanskelig spørsmål. Jeg må bare plukke opp noe av det Karen Anneggen sa, fordi jeg tror faktisk ikke at Putin hadde gjort dette, at han hadde begynt på dette, hvis han hadde visst for et år siden hvordan det kom til å utvikle seg. Men det er jo selvfølgelig ikke det samme som at han er innstilt på å innrømme det i dag. Så når han da sier det han sier, så er jo det bare en naturlig konsekvens av at han ikke selvfølgelig har noen vei tilbake. Jeg tror altså problemet her er at jeg tror det er nesten ingenting vi kunne gjort i Vesten, heller ikke det du er inne på. Og det har jo å gjøre med at det som driver Putin er en blanding av frykt selvfølgelig for at Ukraina skal bli et vellykket politisk og økonomisk sosialt nasjonsprosjekt. Fordi det vil være en helt utålelig demonstrasjon av den russiske samfunnsmodellens utilstrekkelighet. Der hvor Ukraina ligger, og med den kontakten det er over grensen mellom Ukraina og Russland. Det er ille nok at det har gått sånn i Baltikum, eller i Polen, eller i Østeuropa for øvrig. I Ukraina er det helt uakseptabelt. Man må ikke høre et øyeblikk på det Putin sier om at NATO er en trussel mot Russland. Det tror han ikke på selv, men det er et narrativ som selvfølgelig gir en viss gjenklang i det russiske folk. Ut fra historien. Men altså, Putin er ikke redd for å, som jeg har sagt før, å våkne en morgen og finne ut at det er 200 amerikanske stridsvogner på den røde plass. Det er en latterlig tanke i realiteten. Men han er ganske redd for, og det er med god grunn, å våkne en morgen og finne ut at det er 200 000 misfornøyde russere på den røde plass. Men så er det jo et motiv til, og det er det som gjør at jeg ikke tror at det hadde spilt noen særlig rolle hva Vesten hadde gjort. Og det er jo denne blandingen av beundring for Vesten i forhold til vår tekniske og økonomiske suksess, blandet med frykten for våre ideer og vår liberalisme og vår individualisme, vår mangel på liksom respekt for absolutter, og på toppen av det en dose forakt for det han ser som en sivilisasjon i forfall, et Vesten som er i moralsk oppløsning innifra. Og det er jo nettopp at han er veldig klar over at Ukraina er helt avhengig av vestlig støtte. Uten vestlig støtte så vil russerne vinne. Og det kan de fortsatt, og vil de fortsatt hvis Vestens støtte bortfaller. Og Putins grunnleggende tro på at Vesten er dekadent og splittet og ikke vil stå i dette over tid, gjør jo at det hadde ikke gjort noe særlig inntrykk på ham hva vi hadde gjort, nettopp fordi han sier at ja, det spiller ingen rolle hva de gjør nå, de kommer til å gi seg etter hvert. For dette er, som sagt, dette er en dekadent sivilisasjon, så det er bare for oss å kjøre på, så kommer de til å kaste inn håndkle på et eller annet tidspunkt. Karen? Jeg bare tenkte å følge opp litt på, jeg er enig, deler veldig mye av det Diesen sier her, og jeg tror kanskje, nå er det jo for sent å gjøre noe med nå, men jeg tenker at er det jo en ting vi har lært, så er det at tida for å ta ganske tøffe valg på når det kommer til opprustning og militær evne er nå. Og hvorfor sier det? Jo, fordi en stor grunn, Russland har jo Europas største hærstyrke. Nå er jo veldig mange død på slagmarka i Ukraina.
Europas største hærstyrke, men de gikk faktisk til krig mot Europas nest største hærstyrke, Ukraina. Og i det så ligger veldig også mye av forklaringen på hvorfor de har hatt så store problem med å nå sine militære og politiske mål. Ukraina har jo tross alt kjempet mot Russland, og de har modernisert forsvaret sitt siden 2014. Hvilket som helst andre land, vestlig, østeuropeisk land, eller europeisk land, som har blitt utsatt for det samme, ville nok ha kapitulert på tre dager. Så er jo NATO-dimensjon og alt det her viktig å ha med også, da. Men poenget er at vi ser jo at for å møte aktører som Russland, så er du også nødt til å kunne dytte imot. Så det er jo litt sånn, i hvert fall en lærdom da, men det er jo for sent å si noe om det nå. Ja, 30 sekunder liksom, før vi går videre. Ja, nei, jeg bare føyer til det at altså, noe av det som gjør det veldig viktig å fortsatt stå ved Ukrainas side, og sørge for at ukrainerne ikke bare stopper russerne, men at de faktisk er i stand til å slå russerne militært, er ikke bare fordi det på sett og vis synes å være den eneste mulige utgang hvis vi ikke skal la russerne vinne, men det er jo nettopp også det at det eneste som kan få realitetsorientert Putin i forhold til Vesten, det er å stille ham over for erkjennelsen av at Vesten har ikke tenkt å gi seg. Vi er ikke dekadente og splittet og svake, og det vil han bare ta innover seg i det øyeblikk han altså må se at alternativet til nå å trekke seg, det er å gå på et fullstendig og ydmykende militært nederlag. Det er derfor vi må sette Ukraina i stand til å påføre russerne det. Det er rett og slett den eneste måten å realitetsorientere Putin på. Utenriksminister, altså vestlig våpenstøtte har jo vært helt avgjørende her, som alle sier. Vil du kan si litt, eller reflektere litt over denne forsøket på å balansere, ikke eskalere, men gi nok våpenstøtte, eller for å stille spørsmål, spissformulere litt, hvorfor i all verden ga vi ikke absolutt alt vi kunne med en gang, jager, fly, stridsvogner, you name it, til Ukraina med en gang, slik at de var i stand til å gjøre det som Thyssen sier. Hvorfor gjorde vi ikke det? Jeg har jo hatt jevnlige samtaler med den ukrainske utenriksministeren om norske våpenleveranser. Og jeg tenker at vi har levert i henhold til de forespørslene som vi har fått fra Ukraina. Så jeg mener vi har gitt ganske mye våpen. Men det som vi ikke ga støtte til, og det sa jo også NATOs generalsekretær, det var jo ønske om da flyforbudssone. Og det høres jo tilforlatelig ut, men det betyr at da må jo noen overholde den flyforbudssonen, og da må vi jo sende inn fly da, til å ta vare på den. Og det var jo noe som vi avviste ganske tidlig, og det ble også fremført som et ønske da fra ukrainerne, ikke til Norge spesielt, men til alle NATO-land. Og det sa vi nei til, og grunnen til det var at da ville det bli en militær situasjon mellom NATO-land og Russland, og det ønsket vi ikke. Det ville jo være folkerettslig helt innenfor for Norge å sende soldater eller flyvere til Ukraina, for det ville jo være da en invitasjon fra ukrainske myndigheter, slik vi har gjort i andre land, men nå gjorde vi ikke det, for det ville kunne føre til en krig som kom ut av, ja, ble mye, mye større da. Så jeg mener at vi har balansert dette på en hensiktsmessig måte. Når jeg ser at det er nå diskusjon om kampfly, så handler jo det i stor grad om at disse landene ønsker å bygge opp en kampflystyrke i fremtiden, altså selvstendige Ukraina. Så har vi dialog hele tiden med andre allierte om hva slags type våpenleveranser som er nødvendig. Det som synes veldig viktig akkurat nå er jo at i en del land så går jo nå våpenlagrene tomme, slik at det må produseres blant annet mer ammunisjon. Og et annet forhold er at i begynnelsen av krigen så var vi opptatt av å si at vi nå kun gir vi noe som ikke går ut over norsk forsvarsevne på noen som helst slags måte. Men nå ser vi etter hvert det som står mer og mer klart, at dette handler jo om vår egen sikkerhet. Og derfor så gir vi nå mye våpen, for dette handler om oss selv også. Jeg minner om at du hører på NRK P2, programmet Debatt i P2, debatt om krigen i Ukraina etter et år. Og Sverre Thyssen, du nevnte at Vesten bør gjøre Ukraina i stand til å vinne militært. Hva innebærer det? Hva er konsekvensen av det standpunktet? Altså det innebærer at man må gi ukrainerne de våpene og den ammunisjonen og det materielle for øvrig som de trenger for å vinne en militær seier.
på slagmarken, og det omfatter både stridsvogner, som de nå da får, men det omfatter egentlig også jagerfly. Jeg kan komme litt tilbake til det, men jeg har lyst til å si først til dette med eskalering, at altså når vi ikke har hatt den erkjennelsen hele tiden, at her er det som bare å gi dem det de trenger for å vinne, så har jo det hatt sammenheng med at vi har trodd i Vesten at hvis vi bare sørger for at russerne skjønner at de ikke kan vinne i utgangspunktet, altså sånn som de hadde forestilt seg, så vil de altså måtte komme til forhandlingsbordet, da vil de måtte skjønne at dette går ikke. Det er jeg ikke enig. Det har jeg aldri ment. Nei, det kan godt være, men de har da vært... Vesten, men du snakker om Vesten som en... Nei, men Vesten er jo heldigvis ingen enhetlig aktør. Vesten er en løs koalisjon, men altså i Tyskland, i Frankrike, tunge bidragsytere i denne koalisjonen, så har det vært et ønske om, eller en forestilling om, at man skulle tvinge russerne til forhandlingsbordet ved å få dem til å forstå at de ikke kunne vinne. Det har altså vist seg å ikke stemme, så sånn sett er utenriksministerens vurdering helt riktig. Og det har, som jeg sa, å gjøre med at Putin tror fortsatt at han kan vinne. Altså, vi har ikke greid å endre Putins virkelighetsoppfatning. Og det er derfor jeg tror det altså har vært et omslag i Vesten, blant annet i Tyskland, som er meget viktig, nemlig at hvis vi ikke kan la russerne vinne, og to, vi greier heller ikke å tvinge russerne til forhandlingsbordet på grunnlag av en eller annen stillestand på slagmarken, ja, da gjenstår det bare en mulighet hvis vi fortsatt ikke kan akseptere at russerne vinner, og det er at de må tape. Og fra det øyeblikk vi innser at russerne må tape, så er det altså ikke noen grunn til å holde tilbake. Da er det bare å gi dem det de trenger, for det er altså basis i all strategi. Hva skal vi frem til? Hva er sluttilstanden? Ja vel, hvis det er sluttilstanden, hva må vi da gjøre for å komme dit? Da må vi bare gi dem det de trenger for å vinne. Og det bør vi etter mitt skjønn gjøre. Og når det gjelder eskaleringstrusselen, så er jo mitt poeng at det er egentlig ingen eskaleringsfare. Altså, hva skulle russerne gjøre? Denne atomtrusselen, den er jo ikke troverdig. Og konvensjonelt, ja, hva skulle de gjøre da? De står i halsen til en krig de er i ferd med å tape i Ukraina. Russerne har jo ikke noe konvensjonelt militært maktmiddel som de kan bruke til å eskalere denne krigen. Og en krig med NATO er jo definitivt det siste de trenger. Altså hvis det er noe Putin ikke er interessert i, så er det å gjøre noe som legitimerer en vestlig intervensjon i Ukraina. Så jeg tror som sagt at denne eskaleringsfrykten, den er det liten grunn til, i tillegg til som sagt at dersom vi tar konsekvensen av vårt eget resonemang om at russerne må tape, vel, så er det det som må styre det vi gjør. Det er fristende å spørre, Karin Eggen, hva skal til for at Putin kommer til den erkjennelse at dette kommer han ikke til å vinne eller tape? Er det bare å påføre, påføre russerne massive militære tap i Ukraina den eneste veien til at Putin skulle erkjenne dette? Eller vil han aldri erkjenne det? Ja, det er jo et av de spørsmålene kanskje blir stilt oftest, og umulig nesten å svare på, men jeg tenker jo litt sånn den... jeg er nok ikke like kjapt å avfeie en eventuell eskaleringsfare. Jeg er helt enig i at konvensjonelt så er det på en måte ikke så mye Russland har å eskalere med, men jeg tenker at den atomtrusselen, uansett om det er en veldig lav sannsynlighet vi snakker om her, og det er veldig mye som taler mot, men alt Vesten har gjort så langt er jo nettopp i en avveining på hva kan Russland være villig til å gjøre. Så den trusselen, den kan jo ikke avfeies helt. Det er en person som sitter og bestemmer hvorvidt den avgjørelsen skal tas en gang i fremtiden. Og det er president Putin, og det finnes doktriner på bruk av atomvåpen, så det å bare avfeie det helt, det går ikke, og det har vi jo heller ikke gjort, som sagt, den sendrektigheten vi har sett i den våpenstøtten til Ukraina. Det vil jo ettertida vise om hva det som gjorde at vi unngikk en tredje verdenskrig, eller om det på en måte gjorde at Ukraina fikk ting litt for lite, litt for sent for å oppnå sine politiske og militære mål i eget land. Og nå sporer jeg litt av, så hva var egentlig spørsmålet da? Hva skal til for at Putin erkjenner nederlaget eller trekker seg, eller vil han aldri gjøre det? Vil han bruke atomvåpen før han noen gang erkjenner dette? Det er umulig å svare på, men jeg er helt enig med Diesen at nå, altså det våpenstøtten Ukraina får nå,
Det er nok til at Ukraina ikke taper. Men vi er nødt til å gi ganske mye mer for at Ukraina skal kunne vinne. Og det er en litt sånn viktig... Den erkjennelsen er viktig fordi det betyr at vi også, som på en del andre områder, må ta noen vanskelige prater. Jeg er veldig glad jeg ikke er politiker. Jeg er forsker som sitter og formaner og forklarer alt som må gjøres. Det er en privilegiert posisjon. Altså, men nei, Putin, han spiller et høyt spill. Jeg tror om han vil erkjenne, jeg tror han nok vil prøve å spinne det til en slags type seier, eller sånn som han nå vektlegger veldig, at han egentlig kjemper mot Vesten, og at nei, nå må vi trekke oss litt tilbake, ikke sant, før vi eventuelt går videre. Jeg tror nok heller han vil forsøke å spinne det før han eventuelt erkjenner noen nederlag. Men her er det er så mange usikkerhetsmoment, så... Jeg er litt forsiktig med å svare på spørsmål. Apropos umulige spørsmål, utenriksminister. Det er jo umulig å svare på dette med atomvåpentrussel og så videre. Likevel så må jo Vesten og norske regjering forholde seg til dette. Så hvordan skal vi forholde oss til denne trusselen om at Russland er en atommakt? Det er jo veldig mange som forståelig nok er redde for det. Ja, et av de største atomarsenalene i verden ligger jo 100 kilometer fra vår egen grense. Og det er klart at når det er så enorme konvensjonelle tap på den russiske siden rett over grensa for Norge, så øker jo deres strategiske betydning. Men situasjonen nå i nord er jo stabil. Så var det noen som sa til meg etter at krigen brøt ut at bør dere ikke avlyse denne store militærøvelsen med 30 000 NATO-soldater i nord for å unngå at ting kommer ut av kontroll? Og vår beskjed var jo da det stikk motsatte. At nå må vi virkelig vise avskrekking og hva alliert samhold handler om, men vi må unngå altså misforståelser i nord. Og derfor så har vi denne direkte linja mellom Forsvarets operative hovedkvarter og Nordflottens hovedkommando på russisk side. Når militærøvelsen ble gjennomført, så inviterte vi som vanlige russiske observatører, som takket nei til å delta, for at vi har et åpent øvelsesmønster, og vi er forutsigbare, for å bare understreke det som både Eggen og Disen er inne på her, at NATO er ingen trussel mot Russland. Det vet Russland. Og vi øver på den måten i full åpenhet. Så vi forholder oss til den trusselen som er der, og så gjør vi ingenting som kan skape misforståelser og andre forhold. En oppfølging for meg, Sverre Diesen. Du er veldig ofte opptatt av hva er det strategiske elementet her. Ukrainerne har jo vist at de er villige til å offre mye blod, svett og tårer for å bruke det uttrykket. Men det er jo et spørsmål om tidsvinduet. Det er jo en meningsmåling fra USA hvor støtten til Ukraina, altså våpenstøtten, har sunket fra 60% til 48%. Hvis det synker kritisk lavt, ikke bare USA og resten, altså snakker vi ikke her også med tidsvinduet, altså rasjonale til Putin med å tenke in the long run, er ikke nødvendigvis så dumt, for folk som sitter her og Vesten går lei, nå har vi høye matvarepriser, vi har andre ting å bruke penger på enn Ukraina. Det er helt riktig, men det er jo akkurat det han er overbevist om. Så langt er han overbevist om det. Ja, de tøffet seg til å begynne med, men altså da det begynte å bli litt dyr bensin og dyr mat og sånn, så ga de seg. Det er det jeg har sagt. De er dekadente. Det er en sivilisasjon i forfall. Russland derimot, vi kan liksom stå i det. Og det er jo det som nettopp gjør dette så viktig. Det er like viktig som resultatet på slagmarken, er det å få Putin til å forstå at den vurderingen er feil, hvis den da er feil, som du er inne på. Og det er det vi liksom må ta inn over oss, som det virkelig riktige er. Men vi skal huske også, det er jeg jo helt enig med utenriksministeren, og det er betryggende å høre, for det er klart hvis vi hadde avlyst denne øvelsen, og dette har noe å gjøre med å forstå russernes holdning til det som har å gjøre med strategi og sikkerhet. I Vesten så har vi en oppfatning av at hvis vi er uenige og har en konflikt, så må vi sette oss ned og snakke sammen og forstå hverandre, så blir begge parter sikrere. Med andre ord, i vår forståelse så er strategi et variabelsumspill. Det gode spillet dreier seg om endrer seg som en konsekvens av spillet. Det er en helt fremmed tanke i den bysantinske russiske verdensanskuelse. Så er strategi et nullsumspill. Det er en viss mengde sikkerhet i verden som er til fordeling, og jeg er trygg i den grad du er redd meg. Og det skal man ikke ha mye med russerne å gjøre før man skjønner at de tenker sånn.
Det er nettopp derfor dette er så viktig. Men når det gjelder dette med atomvåpen, så har jeg lyst til å si at jeg jo enig med Karen Anne Eggen at man kan ikke avskrive det liksom fullstendig og si at det skjer ikke. Men dette blir som med alle andre ting en spørsmål om å vurdere sannsynligheter. Og så er poenget, punkt 1, russerne kan altså overhodet ikke forbedre sin situasjon militært på bakken ved å bruke taktisk kjernevåpen i Ukraina. Ikke har de styrker som er utstyrt for å operere på et kjernefysisk slagfelt. Ikke har de liksom det materielle og den treningen, og altså muligheten for å utnytte dette militært, den er ikke til stede. Dette vil i så fall være en ren demonstrasjon, nettopp for å skremme Vesten fra å fortsette å støtte ukrainerne. Og så er spørsmålet, hva skal til for at de da ikke griper til den sjansen? Og det er selvfølgelig trusselen om gjengjeldelse. Og da snakker jeg ikke nødvendigvis om en kjernefysisk gjengjeldelse, tvert imot. Vi snakker vel om det som veldig mange amerikanske observatører antyder at amerikanerne har gjort, kommunisere til Putin diplomatisk, at gjør du det, så bortfaller selvfølgelig enhver grunn for oss til ikke å tre inn i konflikten. Da kommer vi til å gripe inn i konflikten på en måte som vil være fullstendig ødeleggende for de russiske styrkene i Ukraina med konvensjonelle våpen. Med andre ord, du kan altså ikke forbedre din stilling ved å gjøre dette. Og så tror jeg det et poeng til, og det er jo at dersom et atomvåpen ble brukt, og dette tabuet rundt bruk av kjernevåpen først sprakk, så er det mange land i verden som har altså både den industrielle og økonomiske kapasiteten til å skaffe seg kjernevåpen, som da vil si at, ja vel, det er altså tenkelig at kjernevåpen kan brukes. Da er vi også nødt til å skaffe oss kjernevåpen for å kunne avskrekke andre. Med andre ord, vi vil få en proliferasjons- eller spredningseffekt som ingen av dagens atommakter ønsker deg. Og jeg vil tro, selvfølgelig uten å vite det, at kineserne har sagt til Putin at dette ønsker vi altså ikke. For Kina som atommakt, eller India som atommakt, er like lite interessert som alle oss andre i at dette tabuet skal sprekke. Mm. Utenriksminister, dette spørsmålet om vestlig støtte, som er så avgjørende for Ukraina, du er politiker og på å si, lever av valg og ikke valg. Altså, i Norge så er jo støtten til Ukraina massiv, flertall av Rødts velgere til og med er tilhenger av å sende våpen, men det er ikke sikkert at den støtten er lignende i Frankrike, Tyskland, Storbritannia, USA over tid. Hva tenker du om den utviklingen og faren for at dette kan trekke ut i det lange løpet? Jeg er nok overrasket over hvor stor oppmerksomheten har vært om Ukraina. Jeg var veldig redd for det da jeg var i Kyiv i mai i fjor, at når høsten kommer, vil det være oppmerksomhet om situasjonen da. Og det er det jo. Ekstremt mye oppmerksomhet. Hvis du reiser i USA, hvis du snakker med republikanske politikere, så er det også der. Der det hang kirker over hele USA nå, så henger det ukrainske flagget. Så det har vært en usett vanlig oppmerksomhet rundt denne krigen, og det skyldes jo Putins brutalitet. Og så skyldes jo den enorme kampkraften da, som ukrainerne har vist. Men det er klart at vi strever jo også med konsekvensene av denne krigen, og når energiprisene øker, så er det viktig at vi forteller om hva som er årsaken til det. Sånn, det er ikke noen lettvinte reguleringer eller å distansere seg fra utlandet og si at her klarer vi oss best selv. For hvis alle europeiske land begynner å tenke sånn, så går det ikke bra med oss. Og det er også ingen europeiske land som for eksempel har valgt å kutte strømforsyningen seg imellom for å møte disse økte strømprisene. Så det er viktig nå at vi holder tunga rett i munnen og vet hva som er årsaken til at Europa er i den situasjonen som vi er. Hvor Norge da har gått fra å være den andre største gassleverandøren til å bli den største i Europa, og hvor det er et enorm oppmerksomhet da omkring energi. Og også i andre deler av verden, hvor de ser at matvareprisene øker, sulten øker. Så det har blitt en helt annen diskusjon, men jeg er overrasket over det store samholdet som har holdt seg da, over tid. Så du er ikke redd for at over tid så vil interessen for Ukraina bli mindre, mindre mediedekning? Man blir i mangel på bedre ord vant til denne brutaliteten. Altså, Afghanistan var det jo nesten i 20 år, det var ganske mye brutalitet
der også. Hva tenker du at vi har et tidsvindu hvor vi må avgjøre dette, eller så kommer vi til å tape? Og det var derfor det var så veldig viktig da jeg var møtt andre kollegaer nå, at vi har klart å lage en pakke i Norge som er så stoppet tverrpolitisk enighet, og som strekker seg over stortingsvalg, som er Nansen-pakka, som varer for 5 år. Og det var mange som har sagt meg det, at det bør vi ta inspirasjon av også i vårt land. Så det viser altså at Norge er der langsiktig med det ukrainske folk. Mm. Kan Anna Eggen, altså, vi har ikke snakket så mye om Ukraina og Zelenskyj her. Det er også verdt å nevne, tenker jeg nå, et år senere. Og spesielt i denne ekstremt imponerende måten han som leder har reagert, og ikke minst måten han har kommunisert med Vesten og borgere i Vesten. Altså, hvordan vil du beskrive dette? Det har jo vært helt avgjørende, alle disse talene i parlamentet. Han har virkelig formulert altså, en slags vår tids Churchill, da, som virkelig har gått igjen i Vesten. Jeg tror Zelenskyjs rolle har vært, om ikke avgjørende, så har den vært helt uvurderlig for Ukraina og for den samlingen vi har sett rundt Ukraina og den forsvarskampen de kjemper. Jeg tror på en måte det øyeblikket når han sendte ut den videoen, den selfie-videoen av seg selv, hvor han gikk rundt i Ukrainas gata og sa: «Jeg er her, forsvarsministeren deres er her, alle vi er her, og vi skal ingen plass. Gi oss våpen, vi trenger på en måte ikke en flybillett ut av landet.» Det var et avgjørende øyeblikk, og jeg tror veldig samlende for Ukraina. Og så klart, som vi var innom tidligere, Ukraina ville uansett ha gitt betydelig motstand. Den motstandsviljen og evnen i Ukraina, den ville ha vært der uansett. Men vi har jo sett tidligere også, ledere er kjempeviktige, og Zelenskyj har vært en, vil gå ned i historien som en av de virkelig store lederne. Og det er både med tanke på den rollen han har spilt overfor i liksom egen befolkning, og den motstandsviljen han har vært med og skapt, men også klart også måten han har rest rundt, tilpasset talene sine til ulike folkeforsamlinger rundt omkring i hele verden, samlet støtte og fått en velfortjent respekt. Så det har vært veldig viktig, det tror jeg. Hva tror du, Sverre Diesen, om rollen til Ukraina, og ikke minst rollen til regjeringen her ved å kommunisere videre til Vesten? En ting er i begynnelsen, hvor det er stor oppmerksomhet. Hvordan skal man holde på den oppmerksomheten over tid? Altså, det er en ting som slår meg, og det er jo at det er ingen ulempe for en statsmann eller en regjeringssjef i en krisesituasjon å være, å ha bakgrunn som en profesjonell entertainer. Fordi all ære selvfølgelig til Zelenskyjs både kløkt og mot og skal si, vilje til å stå i det. Men så har han en ting i tillegg, og det er jo at han er vant til å stå på en scene. Han er som Ronald Reagan. Altså, han bruker jo sin profesjonelle erfaring når man ser måten han fremstår på. I denne her slitte, grønne militære t-skjorta som man sitter der og ser rett inn i kamera, og som man går i, altså, uansett om man da sitter i hovedkvarteret i Kiev eller snakker med den amerikanske presidenten i Det Hvite Hus, så er det denne kontinuerlige påminnelsen om at her er det altså en statsleder i krig. Han kommer så å si rett fra slagmarken. Da han var i Washington like før jul, så kom han rett fra slagmarken. Kom han rett fra Bakhmut med dette flagget som alle soldatene hadde signert. Så jeg tror jo at hans rolle har vært umåtelig viktig, særlig som du sier i åpningsfasen. Skulle Zelenskyj bli borte i dag, så ville det selvfølgelig være et stort tap, men det ville ikke vært absolutt katastrofalt slik det hadde vært på dag 2. For nå har han tross alt greid å samle den ukrainske nasjonen, skape denne enheten, skape denne viljen. Så selv om det ville vært et stort tap i dag, så var det altså i krigens åpningsfase at dette var absolutt kritisk. Jeg vil bare legge til veldig kort der at helt enig at den bakgrunnen hans til å liksom skape de historiene og altså den har nok også vært veldig viktig. Samtidig så er det verdt å nevne at Zelenskyj har hatt et relativt ungt team rundt seg med svært kompetente, altså når det kommer til digitale
digitale ferdigheter. Digitaliseringsministeren for eksempel har gjort en enorm formidlingsjobb. Og da er vi jo litt inn på det informasjonsdomene, og å forstå hvordan du selv historien, høres litt kynisk ut når det er snakk om en brutal krig, men det å forstå hvordan du henvender deg til ulike publikum, og hvordan du vinner på en måte den kampen om fortellingen om hva som skjer, da særlig i Vesten, det tror jeg har vært avgjørende. Og det han har hatt et veldig dyktig team med folk som skjønner hvordan internett og informasjonsformidling fungerer. Utenriksminister. Ja, Zelensky er jo mer enn en entertainer, for humorister er som regel ganske smarte. I tillegg så er han ganske selvsikker, og det gjør at han er flink til å ha dyktige folk rundt seg, som ofte kommer med andre analyser, og det at han ble valgt på dette programmet mot korrupsjon, det har også bidratt til å samle ukrainerne, og samle folket uavhengig av hva slags språk de snakker. Og det er det som har vært helt imponerende med hans lederskap. Minner om at du hører på debatt i P2, det handler om krigen i Ukraina. Sverre Diesen, du har vært for så vidt inne på det, men hva bør Vesten gjøre videre nå, NATO-Vesten, USA? Vesten bør ta konsekvensen av sin egen overbevisning om at vi ikke kan la russerne vinne. Og nå har jeg liksom brukt det som et slags postulat, men altså årsaken til det er jo nettopp at dersom vi lar russerne vinne, så bekrefter vi Putins oppfatning av oss. Da vil han kan ikke unngå da å tenke at ja, de mente det til syvende og siste ikke i Ukraina. Tro om de mener det i Polen, eller i Baltikum, eller i Finnmark. Ja, det kan jo være fristende å sette den hypotesen på å prøve. Hvis vi derimot sørger for at han forstår at vi mener alvor i Ukraina, så har han ingen grunn til å tvile på at vi mener alvor i Baltikum og Polen og hvor det ellers måtte være. Med andre ord, dette dreier seg om NATOs troverdighet, egentlig. Skal vi leve i en verden med en russisk diktator som ikke tror på artikkel 5 og troverdigheten av NATOs sikkerhetsgaranti? Eller skal vi ikke? Og det er derfor jeg mener at vi må forstå liksom, frykten for både eskalering og høye strømpriser og alt mulig annet må veies mot frykten for det som er alternativet. Det kan ikke vurderes i isolasjon. Og da er altså alternativet betydelig verre, etter mitt skjønn. Så er spørsmålet, hva vil det si å sette ukrainerne i stand til å vinne? Vil det da si at de kommer til å kaste russerne ut av Ukraina? Jeg tror vel at det vil komme til en eller annen endring i enten den russiske holdningen, det kan komme et regimeskifte, det kan komme altså andre ting som endrer bildet helt, men det vet vi jo ikke, og det eneste vi vet er at vi er nødt til å sette ukrainerne i stand til å vinne, og la dem vinne, fordi nettopp det dreier seg om å skape den virkelighetsoppfatningen i hodet på den russiske ledelsen, som i dag sperrer for et hvert annet utfall. Utenriksminister, det er jo de som sier at her bør Vesten og deriblant Norge søke fredsforhandlinger. Det er nok krig nå, det har vært så brutalt. Kanskje Vesten i stedet for bare å eskalere, sende våpen til Ukraina, prøver å få til fredsforhandlinger og fredsløsninger. Hva er ditt svar til de som mener det? Norge har jo lang tradisjon å drive med fred og forsoning. Men det som er typisk for det som er den norske tradisjonen er at vi kan stille opp hvis partene vil. For vi kan være upartiske. Men i denne krigen så er vi ikke upartiske. Vi har tatt stilling for Ukraina. Så det er egentlig svaret på det. Så må jo ukrainerne selv bestemme når de ønsker det. Og vi vil gi dem et best mulig utgangspunkt for alle forhandlinger. Og derfor så gir vi dem våpenstøtte, og vi gir dem støtte til å slå imot denne russiske aggresjonen. Jeg har bare lyst til å legge til når de som snakker om at Russlands ønske om å skape splid, det opplevde jeg også for nøyaktig ett år siden, da jeg satt i Finnmark. Da sa den russiske ambassadøren at her oppe i Finnmark så er det jo et annet syn på oss som nabo enn nede i sør. Det har jo ikke slått til. Det har vært en enorm nasjonal enhet i synet på denne forferdelige invasjonen, og veldig mange av de som hadde pleiet et nærest forhold til Russland var jo de som var, ja, de følte seg sveket over det de så. Så jeg har opplevd at i Norge så har det vært stor nasjonal oppslutning om den politikken som vi har ført når det gjelder Ukraina. Og det har vi også sett i de europeiske landene. Så demokratiene har vist seg å være sterke.
mot en brutal aggressor. Kjørnan Eggen, hva tenker du om en mulig fredsløsning, forhandlet fredsløsning? Vil dette være noe russerne tar imot hvis det kommer initiativ, hvor man også forhandler om Krim og Donbass og hva som helst? Hva tenker du, burde Vesten presse på for å få til dette? Det korte svaret er nei. Det handler om at vi, på sånn som situasjonen nå, så går det ikke an å stole på Russland. De har konsekvent visst at de lyger, at de ikke holder det de sier. Og faktum er at en forhandling nå vil kun skade Ukraina på nåværende tidspunkt. Jeg tror hvis den skal presse på noen for forhandlinger, eller få noen til å endre noen standpunkt her, så må det være å legge press på Russland, og det gjør vi jo også i form av våpenstøtte og beskjed. Så det korte svaret der er nei, ikke noe. Sverdisen, hva tenker du? Det kan jo være at kostnadene for Ukraina med tap av liv, altså det er jo ikke noe sånn klart svar hvor mye liv som skal gå tapt før man eventuelt begynner å se på det annerledes. Nei, nå må jo nesten ukrainerne få lov å vurdere det. Men jeg har lyst til å si til det du spør om, at altså, veldig ofte så hører man liksom dette om en diplomatisk løsning, som en slags motsetning til en militær. Altså, diplomati er jo ikke noe makt- og påvirkningsmiddel i seg selv. Diplomati er bare en kommunikasjonsform hvor en aktør formidler så mye av sine interesser og hensikter og intensjoner som han finner formålstjenlig. Bak alt fremgangsrikt diplomati står jo en evne og vilje til å bruke makt. Militærmakt, økonomisk makt, politisk makt, kulturell innflytelse, whatever. Og en diplomatisk løsning eksisterer bare der det er troverdige maktmidler, som altså motparten oppfatter er slik at mine interesser er bedre tjent med nå å gå inn på en fredelig løsning enn å fortsette som før. Og der er vi ikke, så altså, it takes two to tango, som det heter. Og altså, russerne er ikke interessert. Russerne tror fortsatt at de kan vinne, og det kan de, hvis vi altså slutter å støtte ukrainerne. Og det er derfor dette også handler om å realitetsorientere Putin. Ja, vi går mot slutten her, så jeg tror at jeg skal gi hver av panelistene 90 sekunder til å oppsummere og si det siste de har lyst til å si i dag. Karen Anneigen, og hva tror du om krigen videre? Jeg tenker, jeg er helt enig med Diesen. De politiske målsettingene til Putin, de ligger fast i Ukraina. Jeg har lyst til å ta inn en joker som vi ikke har snakket så mye om, det er Kina. Nå er det knyttet stor usikkerhet til hva Kina kan gjøre, om de vil faktisk gå til det steget og støtte Russland direkte med våpen og ammunisjon. Og man kan jo si, ikke sant? Jo, men det er veldig mye som taler for at Beijing ikke vil gå til det steget, at det ikke er i deres interesse, at de vil søke å unngå å bli rammet av amerikanske sanksjoner, og så videre, at økonomien er viktigere. Og der vil jeg bare legge til at der kan vi stå i en situasjon at det viser seg at vi tar feil. Fordi ingen av de her argumentene visste seg jo å stemme når det kom til Russland, og Kina er jo også et autoritært styre, så det er bare en sånn, et lite, det er en joker, og det vil bli en joker også fremover hvis de skulle velge å gå inn på mer aktivt i krigen på russisk side, så vil det endre krigens dynamikk og karakter. Fremover nå så vi Russland har startet sin offensiv. Vi ser at de har lite uttelling for den mobiliseringen. Det er lite bevegelse. Det er veldig mye som skjer på fronten. Det er blodig brutalt, men det er lite bevegelse. Ukraina virker det nå, som mange militæreksperter snakker om, absorbere de russiske angrepene, slite ut styrka, for Russland til å bruke masse ammunisjon i påvente av en ukrainsk offensiv til våren. Så jeg skal avslutte det, så andre får tida, men krigen er ikke ferdig. Det er viktig, og det er en utmattelseskrig, og vi går nok en mer urolig tid i møte enn vi allerede har sett det siste året nå. Diesen, 90 sekunder til. Jeg tror, for å se enda lenger fremover, altså bortenfor både denne krigen og Putin, så er jo Vestens fundamentale sikkerhetsutfordring er at den russiske makteliten har en forestilling om at Russland er truet av Vesten politisk, militært, kulturelt,
og at Vesten ønsker Russlands undergang. Og det er jo en fullstendig forrykt forestilling. Men dette er altså en forestilling som eksisterer i Russland, og som har behersket den russiske eliten, og da kan vi gå 200 år tilbake og mer til opplysningstiden. Og vi kom jo liksom fra den franske revolusjonen med frihet, likhet og brorskap. Fyrst Uvarov, som var minister for tsar Nikolai den første, han lanserte jo et alternativt slagord til frihet, likhet og brorskap. Autokrati, ortodoksi, nasjonalisme. Og det er liksom det fundamentet som makteliten i Russland mener at det russiske samfunnet skal bygges på. Og det blir jo tydeligere og tydeligere at Putin ønsker å isolere Russland, både økonomisk, kulturelt og politisk, fra Vesten. Og det vil være vårt langsiktige sikkerhetsproblem, på samme måte som tyskerne måtte avlæres den forestillingen at verden var en bolsjevikisk, jødisk sammensvergelse mot Tyskland, så må russerne altså faktisk avlæres den forestillingen at verden og Vesten spesielt vil dem vondt. Ellers så kommer vi til å ha dette problemet i en eller annen form i lang, lang tid. Mm. Dine avslutninger og bemerkninger, utenriksminister? Ja, jeg var jo ung i den tiden hvor verden åpnet seg, hvor Berlinmuren falt, hvor diktaturene forsvant i Latinamerika, hvor Nelson Mandela kom ut av fengsel, hvor vi så enorme nedrustningsavtaler. I dag er det like mange mennesker som bor i autoritære land som den gangen. Og autoritære land har en større tendens til å gå til krig mot hverandre. Og det er den realiteten som vi lever i nå. Men vi har vist da at vi ikke lar autoritære land styre. Vi har et Russland som har fått et mer og mer radikalisert lederskap, hvor denne krigsretorikken har fått så grunnleggende da fotfeste at Russland har blitt enda mer farlig. Men vi har vist at vi har stått opp. Og i går så kom jeg fra Sverige, der møtte jeg den finske og svenske forsvarsministeren, utenriksministeren og statsministeren. De kravene som kom rett før krigen brøt ut, at NATO ikke skulle ta opp noen nye medlemmer, vel, de har gjort det skamme. Og Norge blir tryggere av dette. Nå kan vi planlegge, men de som er geografisk nærmest oss, og det har bare igjen vist at vi har klart å stå opp mot denne forferdelige aggressoren som Russland nå representerer. Mm. Før vi gir panelet en stor applaus, så skal jeg bare takke alle for at dere kom. Se på civita.no for fremtidige møter. Tusen takk til panelet, tusen takk til publikum.